Hallo, det er Tore. Hei, Toremann. Det er søstre her som ringer deg. Hallo. Hei, Trude. Jeg tenkte bare jeg skulle ringe og fortelle at tyrkeren blir 40 på lørdag. At jeg hadde tenkt å overraske den med en sånn her surprise-fest. Ja. Så at den blir helt gæren og glad og entusiastisk. Du vet hvordan tyrkere blir, vet du. Ja, men så koselig, og Ømer vet ingenting, eller? Nei, han jobber jo i Kristiania Taxi nå, da. Så jeg tenkte at jeg skulle få to kurdere, da, til å late som de var fra PKK-geriljaen. Mm. Og at du hadde lyst til å drepe noe og satt seg inn i drosjaen så, med pistoler og sånn. Så tar de hette over huet på noe og torturerer han litt, da. Ikke noe alvorlig, altså. Ikke noe som jeg gir varig med en. Sparker litt og slår han litt og torturerer han og truer med å drepe noe herre litt med en. Og så kjører de opp på tranen, da, og der står hele tyrkeregjengen og roper «Surprise!» eller «Ach, ach, ach!» eller «Hva faen det sier, Toremann?» Så spiser vi døende kebab og shish og drikker yoghurt til. Tror du ikke det blir koselig, Toremann? Jo, det er gøy med surprise-party, men tror du ikke det blir litt over det topp med de to kurderne? Jeg tenker han kan jo bli livredd. Å ja, jeg ser den, Toremann, men når han skjønner at det bare er tull, at han skal få leve, så er det jo som å få liv i gave på nytt, da. Ja. Det tror jeg at det skal gå veldig bra. Å ja, det er ikke bekymret for i det hele tatt. Å ja, nei. Du må være midt i blinken og få liv i gave på nytt når du er før. Han er jo så drittlei av tilværelsen allikevel, han, da, vet du. Ja, jo, jo. Og ellers, så Trudemor? Nei, jeg jobber jo sånn piska skinn da, for babyland nå. Jeg jobbet 20% forrige uke. Naima var sykemeldt hele forrige uke, fjernet eggstakkene. Røsket jo det som var igjen nå da. Har hatt så mye kreft, du Naima hatt det. Så nå skal jeg sykemelde meg uka etter der igjen da. Jeg er så sliten jeg, Toremann. Jeg tror kanskje jeg er med unge igjen nå da. Ok. Det kan ikke være litt mer entusiastisk når søsteren de proklamerer at de er gravid da. Det burde jo feires med sjampis og mandariner det. Det går an å vise litt glede over at Trudemor har en bolle i ovnen da. Jo da, men vanligvis når du forteller meg at du er gravid, så pleier du å følge opp med å si at du skal abortere det bort. Men nå har du altså bestemt deg for å bære det frem, eller? Jeg har ikke helt bestemt meg ennå, Toremann. Kanskje jeg er klar, kanskje ikke. Det vet den på en måte ikke før du ligger under støvsugeren på Volvat. Det er da jeg pleier å bestemme meg da, skjønner du. Så jeg har bestilt time klokka 2:30 da, just in case. Det hadde jo vært gøy med en liten krabbat nå, da. Men jeg fjerner nok som vanlig, Toremann. Jeg har jo nok med tyrkeren, jeg vet. Han er jo en liten unge på mange måter. Ja, jeg er jo i utgangspunktet for selvbestemt abort, jeg da, tror du. Men du drar det ikke litt for langt, da? Altså, det er en rett som jeg har som selvstendig individ og kvinne. Det er min kropp først og fremst, og det ser jeg på som en forbanna menneskerett og fjerner et påbegynt liv. Det er mye ansvar å ha en unge i dagens samfunn, Toremann, og mine ufødte unger skal være glade for at jeg har tatt den avgjørelsen jeg har tatt, selv om de aldri får vite det, da. Så skal være glade der de sitter og spiller harpe i ungehimmelen. Ja, da har vi jo avklart ditt syn på selvbestemt abort. Å ja, det er så avklart at det. Du, Tore, jeg svelger noen piller som jeg har hatt stående her. Jeg har skyltet ned med et par vodka-batteries. Jeg har ringt AMK da, så at den skal komme og pumpe meg, men de tror at jeg feiker, så kunne du tatt turen opp om og gitt meg et par runder med Heimlich. Så du kommer ut igjen, så hadde det vært prima, altså. Ja. Og så kan du ta med pakke i familie deg og en 4-pack med Pepsi Max, så lager jeg taco-lunch. Ok, Trude, jeg kommer opp etter jobb, jeg. Ikke noe stress, altså, Tore. Jeg tror ikke disse tablettene er de verste, altså. Glad er jeg, vet du. Nei, ja. Jeg er så glad du er broren min, du. Ja, søsteren min. Ha det, Tore, man. Ha det, Trude. Ha det. Ha det.